Jeg og broren min har nå alltid vært reist på sjøen, og vi reiser fremdeles på sjøen, og det har jo vært livet da, å komme seg på sjøen og fiske i alt slags vær. Men vi reiser i lag, og vi er gode kjemier. Jeg sier det, den som får fisk først, han får minst fisk. Enten minst i størrelse, eller minst i antall. Og jeg synes det alltid har vært sånn. Så på en måte, jeg aldri håper å få den første. Det er jo veldig fint å komme inn hjemme igjen, og gjerne ha litt fisk, og se den fine bygda vi har. Jeg er veldig glad i bygden min, det må jeg si. Og jeg er på en måte akkurat så stolt over alle som bor her. For de får jo til utrolig masse. Og det er akkurat så du føler deg litt sånn varme når du treffer folk etter veien og alt. For det er vi er glad i bygden. Nei, vi vil bo her. Vi vil være her. Jeg ser ikke noe annet. I kjelleren hadde vi jo da en kjellerstue, men den ble jo aldri brukt. Så nå har jeg da fått inn båndsag, jeg har dreiebenk, og jeg har forskjellige små maskiner. Og kan bare med trearbeid som jeg alltid har likt. Det gir meg veldig glede å holde på med sånne ting med tre. Og jeg føler jeg får til det meste da. Det er veldig godt å få en sånn plass for seg selv, og få kalle alenetid. Nå er jo mange som flytter inn til Frekke og alle plasser, og de vil gjerne komme ut igjen, og da kan vi ha en kafé, og den lager vi til da, andre torsdag i måneden. Der kommer masse folk, og vi er bra gjeng som liker å lage til alt dette. Vi dekker på og setter ut stoler og håper at det kommer folk. Folk kan sitte og prate i lag. Og det viser seg at det er behov for det. Nei, det gir meg altså å være med på den kaféen. Det er fellesskap å se hvem som kommer inn døra. Og da er det akkurat jeg har lyst til å omfavne seg, velkommen. Og det er veldig bra at det kommer mye folk, for de skal være velkommen. Og det er det som gir meg ting, altså glede i kroppen, det er at jeg får se noen smilende folk som kommer inn døra.